Hei, jeg skal snakke litt om diktet som i en kinosal av Paul Brekke fra 1965. Jeg skal prøve å plassere dette diktet som et modernistisk dikt. Jeg skal se på form, jeg skal se på virkemiddelbruk, jeg skal se på hvordan temaet kommer fram. Vi kan begynne med form. Som du ser så skriver jeg hovedpoengene mine i tekstboksen til høyre. Formen er to strofer, som vi ser her, for meg alt. Vi ser at lengden i denne første strofe er litt kortere enn andre strofe. Her er det frie vers. Det betyr at det ikke er noe fast rytme eller bruk av enderim her. Så vil jeg se på lyrisk jeg, som absolutt finnes i dette diktet. Det lyriske jeg er på en måte den som fører ordet, kan vi si. Og her ser du at jeg har markert det i turkis her i teksten. Og her er det mange henvisninger til lyrisk jeg. Det ser vi over her at han både, jeg sier han da, må jo ikke være en mann selvfølgelig. Men jeg tenker litt at det er da, gjerne fordi at forfatteren er en mann. Og da er det kanskje litt sånn automatisk at det blir sånn. Og vi ser her at han forteller om hva han selv opplever. Og så sier han noe om hva denne kontrolløren gjør. Kontrolløren lyser mye på meg. Han skubber til meg og så videre. Sant? Og han spør jo om noe og så videre. Så her er det altså et lyrisk jeg som møter en kontrollør. Vi gjør det til motivet. Her er jo motivet ganske tydelig. Allerede i tittelen så står det som i en kinosal. Og når det står som i en kinosal, så ligger det jo kort at det egentlig ikke er en kinosal. Han sammenligner da noe annet med en kinosal, men motivet er helt klart en kinosal. Jeg har prøvd å, vi kan kanskje markere den her også i grønn. Jeg har prøvd å markere de ordene eller delene av diktet som tydelig viser til at det er en kinosal. Dette lyriske jeg kommer inn i da. Forestillingen, er det snakk om filmen, er det snakk om. Den her kontrolløren som jeg nevnte i sted, som er på en måte motstanderen til lyriske, sant? Han er jo en eller annen slags kinovakt eller noe sånt, som har på en måte ansvaret for den kinosalen, må vi vel kunne si da. Her er det snakk om trappetrinn som lyser, for det er jo mørkt inne der, sant? Og her er det snakk om exit, altså utgang. Det er lerret, benkerygger, og det er snakk om film og kinosal igjen. Så her er det helt klart motivet fra en kinosal, der lyrisk jeg kommer inn dit, og han skjønner ganske lite. Han er kommet inn midt under forestillingen, som det står. Han vet ikke hva det handler om, eller hva filmen heter for noe. Og han skjønner ganske lite av hva som foregår. Han prøver å komme seg ut igjen, og så ut med dem, står det her, på hodet gjennom døren, men bare inn i en kinosal, nøyaktig maken, og med den samme filmen. Så altså, han kommer seg ut, men han kommer bare inn igjen i en ny kinosal igjen. Og med den samme filmen, som de, om de kjører han framlengs eller baklengs, da vet han ikke. Men ut igjen, men alltid bare inn igjen, står det. Så her er det jo et motiv som kanskje understreker dette her med forvirring. Da. At han kommer inn, han skjønner ikke hvor han er hen. Han skjønner ikke hvordan han skal oppføre seg. Han får en beskjed, han klarer ikke helt å ta den beskjeden. Han blir sendt ut igjen, og så kommer han inn igjen i en ny kinosal som ligger nå, og må forholde seg på samme måte og skjønner like lite der også. Så helt klart en stemning av noe litt uforståelig, forvirrende, noe som er vanskelig å forstå, noe som gjør at han er helt fremmedgjort, kan vi kanskje si da.
Den forvirringen som det lyriske eget opplever, da blir kanskje understreket av at han blir hysja på. Du ser at de bruker gjentagelse av ordet hysj her flere ganger. Han spør, og så får han bare hysj til svar. Hva heter filmen? Hysj. Sant? Hysj der også. Det er da kontrolløren som hysjer på han. Og her er det hysj igjen. Så når han prøver å stille spørsmål for å prøve å forstå hva som skjer, så blir han bare avfeid med et hysj. Og det er tydelig at han, det lyriske eget, skiller seg fra de andre i kinopublikummet. Fordi at han spør for eksempel, han oppfører seg litt uvanlig tydeligvis. Hvorfor setter de dem ikke, spør kontrolløren. Hva med disse koffertene? Hvorfor er det med de koffertene på kino? Det er veldig rart, sant? Har de drukket? Hold dem rolig, eller så må de gå igjen. Han oppfører seg altså på en måte som ikke passer inn i den kinosituasjonen. Og det understreker jo enda tydeligere at det lyriske eget er alene og har ikke noe fellesskap med noen av de andre på den kinoen. Her har vi markert noe i begynnelsen av strofe 2, fordi at vi snakket om at det lyriske eget var fremmedgjort og ikke en del av den gruppa som han kommer inn i på en måte i kinosalen da. Så her begynner han å tenke om et eller annet minne han har, et fjernt minne, der han en gang gjorde noe annet. Han protesterte, han skrek og trampa, men han husker det så dårlig. Jeg husker ikke, står det. Så da har han på en måte sluttet med noe. Nå protesterer han ikke lenger. Nå bare prøver han å forholde seg til de kommandoene som han får, uten at han helt skjønner hva han skal gjøre. Her har jeg markert i sånn blå og lilla hvordan han skildrer møtet med kinosalen. Stemmene, det må jo være de fra lærrettet, sant? Og så står det lærrettet bak meg. Det må jo bety at han har snudd seg med ryggen mot lærrettet, sant? Så han ser ikke filmen, han bare hører stemmene. Og det blir beskrevet som skremmende. Metallisk ropertbrølende. Og her bruker jeg en sammenligning. Det visker som fra vinende vinsjer. En vinsj er jo en slags maskin som drar et eller annet, eller heiser noe opp. Ofte en veldig sånn høy og ubehagelig lyd. Og han sammenligner også mørket i kinosalen med gravmørket. Så her er det altså snakk om at kinosalen er da en metafor for døden, kanskje. Siden det er snakk om et gravmørke her. Og disse hodene så vidt, altså de andre i publikum, så hvite over benkeryggene. Og hvite hoved, da tenker jeg litt på sånn skjelett. Men det blir jo selvfølgelig en tolkning fra min side, men hvis du har helt kvitt hoved, så må du kanskje kvitt hår da, kan jo også fungere kanskje. Men her er det i alle fall skildring av kinosalen som noe skremmende. Oppsummerer litt, så har jeg laget en liste over både form og innhold her. Dette er altså et modernistisk dikt i to strofer i frie vers, der et lyrisk jeg er tydelig. Motivet er da en kinosal der dette lyriske jeget kommer inn uten å forstå noe særlig. Det er bruk av gjentagelse, blant annet av ordet hysj, som helt klart uttrykker at de forsøket som lyrisk jeg gjør for å prøve å forstå situasjonen sin, de blir bare avfeid med et hysj og ikke svart på. Det blir jo brukt en sammenligning her, og da tror jeg var disse hvilende vinsjene, som jo representerer en slags maskin, sant? Så stemmer det altså ikke menneskelige, men det er de er maskinelle, sant? Som maskiner. Og metafor som jeg nevnte i stad, at kinosalen er en grav, dette med gravmørket, sant? Og da at det er mørkt. Den her kontrolløren er jo da en kontrast til det lyriske jeget, sant? Han har jo en lommelykt med en skjermet lommelykt, som det står. Og han er jo den som på en måte bestemmer i kinosalen. Og han svarer ikke på spørsmålet som lyriske jeg sier. Og begynne å si at hvis ikke du oppfører deg sånn som du skal, da må du gå ut. Så han er jo en som har makt her, som det lyriske jeg må forholde seg til. Som man ikke kan, og ikke får en svar på det han spør om heller.
Så det er en helt tydelig kontrast mellom lyrisk jeg og kontrolløren, men også lyrisk jeg og de andre i kinosalen, som understreker dette at det lyriske jeg, han føler seg alene her. Han har ingen som han er sammen med, som er på som har han føler noe fellesskap med. Han er alene. Jeg har foreslått noen tema her. Dette med at det moderne livet er så vanskelig å forstå, at denne kinosalen er en slags metafor for livet, der du kommer inn, du skjønner ingenting, du prøver å spørre, men ingen kan hjelpe deg, og du blir bare hysjet på. Dette med fremmedgjøring, sant? Det er at du kommer inn, du ser på en film, du skjønner ikke hva filmen det er, og det er en situasjon der du er totalt annerledes enn alle de andre der, og skjønner ikke hva som foregår. Du er ensom, det henger jo selvfølgelig litt sammen her. Det å ikke ha kontroll over sitt eget liv eller sin egen situasjon, da at du på en måte prisgitt kontrolløren, sant? Uten at du kan påvirke egen situasjon. Og når du prøver å gå ut, så kommer du bare inn i en lignende kinosal som du heller ikke skjønner noe av. Jeg tenker også at det kanskje kan i overført betydning ved et dikt om å bli gammel, og kanskje dement. For at hvis du er dement, har jeg tenkt litt på, så da skjønner du i hvert fall ikke så mye av det som foregår, og da vil du kanskje ikke klare å stille spørsmål, eller i hvert fall ikke skjønne de svaret du får. Sant? Så kanskje den forvirringen kan bli et bilde på det. Kanskje. Det var bare noen forslag. Jeg håper at dette kan hjelpe når du skal arbeide med diktet.